Elevens engasjement for lesing og læring påvirkes i stor grad av undervisningen de mottar. Selv små endringer i undervisningen kan ha store utslag på elevens engasjement. I første økt hadde vi fokus på betydningen av at eleven opplever relevans, mestring, autonomi og tilhørighet. I andre økt satte vi fokus på teksten og tekstsamtalen. Vi løftet spesielt fram betydningen av å velge tekster som har noe å by på, og på å gjøre tekstene meningsfulle for elevene. I denne økta skal vi sette søkelys på læreren og noen mer generelle undervisningsgrep. Vi skal se spesielt på betydningen av å uttrykke høye, men realistiske forventninger, modellere arbeidsmåter og strategier, gi læringsfremmende tilbakemeldinger, samt fremme autonomi og samarbeid. Flere av disse temaene er velkjente for dere. Når vi likevel løfter dem fram, så er det for å synliggjøre hvordan og hvorfor ulike typer undervisning og læreradferd fremmer elevens engasjement. Vi skal starte med å synliggjøre hvordan forventninger påvirker elevens engasjement. Som lærer danner vi oss forventninger om elevens ferdigheter og potensiale. Disse forventningene bygger på det vi har sett eleven mestre tidligere, og hvor motiverte vi opplever at de er. Det vi lærere må være oppmerksomme på, er at våre forventninger påvirker elevens egen forventning om hva de kan klare, og derigjennom motivasjonen, engasjementet og prestasjonene. Forventningene våre kommer til uttrykk i hva slags oppmerksomhet vi gir elevene, hvilke læringsmuligheter vi tilbyr, og hvor mye faglig støtte vi gir. Dette kan for eksempel handle om hva slags spørsmål du stiller, eller måten du følger opp elevenes innspill på. Flere studier har vist at lærere gir mer differensiert feedback og mer utfordrende læringsoppgaver til elever de har høye forventninger til. Som lærer uttrykker vi forventninger både verbalt og nonverbalt. En lærer som vender seg mot eleven, lytter oppmerksomt og stiller et relevant oppfølgingsspørsmål, signaliserer forventninger til eleven i at de har noe interessant å komme med. Dette står i motsetning til en lærer som bare blar videre i læreboka for å planlegge neste spørsmål, hysjer på en annen elev underveis, og så går rett videre til neste elev. Dersom vi tar dette innover oss, så vil vi innse at de elevene vi har høye forventninger til, har større sannsynlighet for å oppleve mestring, fordi de får mer faglig støtte og flere utfordrende oppgaver. De har også større sjanse for å oppleve tilhørighet til det faglige fellesskapet, fordi de opplever å bli sett og får støtte av læreren. I tillegg har de høyere sannsynlighet for å oppleve autonomi, fordi læreren vil utfordre dem til å gi uttrykk for egne synspunkt og spille videre på disse elevenes innspill og initiativ. Studier har vist at lærere som har generelt høye forventninger til elevene sine, gir mer feedback og stiller spørsmål som krever mer kompleks tenkning. Finne spørsmål signaliserer ofte lave forventninger. Spørsmål som krever at elevene må tolke og reflektere, signaliserer derimot høye forventninger. Vi har tidligere sett at engasjement kommer til uttrykk i at elevene deltar aktivt, prøver ut ulike måter å løse problemer på, og spør om hjelp dersom de står fast. For å fremme engasjement er det derfor viktig at vi også uttrykker forventninger til elevenes innsats. Når vi oppfordrer elevene til å prøve ut ulike strategier for å løse et problem, og samarbeide med hverandre for å komme fram til en løsning, signaliserer vi at det kan være krevende å forstå en tekst, og at det kan være nødvendig å lese teksten flere ganger og på ulike måter for å forstå den. På denne måten normaliserer vi det å støte på problemer, og måtte jobbe hardt for å finne løsninger på dem. Dette er en naturlig del av det å lære. Andre ganger ønsker vi å beskytte elever, og kanskje spesielt de som strever mot å havne i for utfordrende læringssituasjoner.
Vi gjør det i beste mening og gir kanskje mye emosjonell støtte. Bekrefter for dem at oppgaven var vanskelig, og gir de en lettere tekst eller sier at det er nok at de leser halve teksten og svarer på bare det første spørsmålet. Utfordringen er imidlertid at vi ved å signalisere for lave forventninger risikerer at eleven blir mindre engasjert. Dette kan være en krevende balansegang imellom å tilpasse og legge til rette for mestringsopplevelser på den ene siden, og sørge for at eleven får oppgaver som er utfordrende nok på den andre siden. Husk at mestringsfølelsen er størst når vi lykkes med noe som har krevd en ekstra innsats, eller når vi har lært noe nytt. Likevel er det faktisk vanligere å kommunisere for lave heller enn for høye forventninger. Som vi tidligere har vært inne på, er det aller beste å uttrykke forventninger som ligger i øvre sjikt av hva eleven kan mestre, og så gi dem den støtten de trenger underveis for å lykkes. Engasjerte elever er strategifleksible og prøver ut ulike måter å løse problemer på. En forutsetning for slikt engasjement er at elevene vet hva de kan gjøre, hvordan de kan gå frem for å forstå tekster de leser. Derfor må vi eksplisitt forklare og modellere hva som kan være lurt å gjøre for å forstå teksten de leser. Vi må altså undervise elevene i leseforståelsesstrategier. Det er viktig at vi modellerer hvordan elevene bruker de ulike strategiene, eksplisitt forklarer hvorfor strategiene virker, og når de skal brukes. Vi må altså vise og fortelle elevene hva vi gjør, og hvorfor det er lurt. I tillegg må vi hjelpe dem med å ta i bruk strategiene når de leser på egen hånd. Elevene trenger også egne konkrete erfaringer med at disse strategiene faktisk er nyttige. Dette kan de trenge hjelp til å forstå. Vi kan for eksempel be eleven om å sette ord på og diskutere seg imellom hvordan de gikk fram for å nå et læringsmål, eller hva de gjorde for å forstå noe som i utgangspunktet var vanskelig. Konkrete positive tilbakemeldinger som synliggjør sammenhengen mellom framgangsmåten og resultatet, er mer nyttig for eleven enn generelle kommentarer som «bra» og «flott», fordi det hjelper eleven med å oppdage sammenhengen mellom framgangsmåten og resultatet. Tilbakemeldinger som fremmer læring, og som blir gitt underveis i læringsprosessen, gir elevene muligheten til å forbedre arbeidet sitt, og det øker dermed sannsynligheten for mestringsopplevelser. Autonomi handler om å få muligheten til å ta egne initiativ og egne valg. Det skal ikke alltid så mye til for at man opplever at man har mer innflytelse på eget arbeid. Det kan dreie seg om helt enkle valg, for eksempel om hvilken rekkefølge man vil gjøre oppgavene i. Det er imidlertid viktig at læreren setter klare rammer for valgene, og at elevene har forutsetninger for å ta valgene de tilbys. Det vil for eksempel være lite hensiktsmessig å la elevene velge fritt hvilke tekster de skal lese innenfor et tema. Det kan resultere i at elevene velger tekster som er perifere, eller altfor vanskelige, eller for lette. Da er det bedre å la elevene velge mellom tre tekster som du som lærer har valgt ut på forhånd. Å tilby elevene valg fordrer altså planlegging fra lærerens side. En annen side ved autonomi handler om å verdsette elevens initiativ og innspill. Slik verdsetting kommer til uttrykk i en klasseromskultur der eleven får gi uttrykk for egne synspunkt, blir lytta til og tatt på alvor. Opplevelsen av at «spørsmålet mitt var interessant» eller «læreren tok tak i det jeg sa og lot hele klassen diskutere det videre», fremmer slik opplevelsen av autonomi. Når læreren løfter elevens spørsmål og innspill inn i klassefellesskapet, kan eleven, under lærerens ledelse, bygge på hverandres innsikter
å lære langt mer sammen enn alene. Mange elever er glad i samarbeidsoppgaver, og nettopp samarbeid er godt egnet til å fremme mer tilhørighet. Også her er det imidlertid avgjørende med god planlegging. Det er viktig at oppgaven er utformet på en måte som gjør at eleven faktisk trenger å samarbeide for å komme i mål. Dette kan man legge til rette for ved å gi elevene ulike roller eller ulike oppdrag. Som vi nå har sett, er det en rekke ulike grep vi som lærere kan gjøre for å engasjere elevene. Kort oppsummert handler det om: synliggjøre relevansen av læringsaktiviteten for elevene. Legge til rette for mestringsopplevelser og å hjelpe elevene med å oppdage at de lykkes, og med å se hva de gjør når de lykkes. Styrk elevenes opplevelse av å kunne påvirke selv det som skjer i klasserommet. Fremme positive relasjoner mellom lærere og elever.